Kjære KrF-ere, vi står foran påsken. Her på Stortinget så har vi lagt bak oss en krevende arbeidsperiode med veldig mange viktige saker. Jeg tror for oss i KrF så har nok kampen mot sorteringssamfunnet å sikre at vi unngår å få en tidlig ultralydsundersøkelse i uke 12 som er med på å føre til et sorteringssamfunn vært en av de viktigste sakene. Men jeg har også merket stort engasjement når det gjelder reservasjonsrett for at leger skal få lov til å følge sin egen samvittighet. Ikke minst nå, i det siste har vi opplevd et flott engasjement for asylbarna. Barn som har vært i Norge hele sitt liv, som er norske, som kjenner seg norske, som er glad i Norge, at de skal få lov til å bli, og at vi skal følge lovene om at barnas beste skal det ta hensyn til. Så har også den siste uka vært preget av landbruksforhandlinger. Vi hadde veldig gjerne sett at vi skulle fått til en forbedret avtale med regjeringen. Det viste seg dessverre ikke mulig, men vi i KrF vi kom til å jobbe for landbruket, for at de skal ha gode kår, og at vi har et levende landbruk i hele landet. Som dette så har jeg lyst til å ønske dere alle en riktig god påske. Håper det blir gode dager sammen med familie og med venner.